Her ligger en container med løk som var for liten. Små løk, den tung å selge. Frukt og grønt må oppfylle visse kvalitet- og skjønnhetskrav. De skal være jevne i fargen, ha riktig form og størrelse og være uten skrammer for å havne på norske bord. I 2013 kastet matindustrien 60 000 tonn spiselig mat. Hvis vi har mye småløk, sånn som i fjor, så er det ca. Halvparten som ikke ble solgt. Også på Grønt Pakkeri Øst merker de svinnet. Poteter som ikke holder mål, renses ut. Av svinnprosent så tipper jeg en 15%. Av det som vi kjøper inn er dyrefôr, rett og slett. Dette er ikke rett fasong. Sånn kan det ikke se ut i butikk. Det er ikke noe feil med denne i og for seg, men den er for liten i størrelsen. Den er under 80 gram. Det er ingen feil med varene. Det er dyrefôr, vel å merke, men kvaliteten er bra. Smakte godt? Smakte nydelig. Nå har myndighetene og matbransjen undertegnet en intensjonsavtale om reduksjon av matsvinn. Altså, målet med den avtalen er jo å redusere kasting av mat. Det er jo alle enige om. Og så skal nå bransjen, bondeorganisasjonen og næringsmiddelindustrien og matbutikker sammen komme fram til tiltak. Bunnpris har begynt å selge snål, frukt og grønt 30% billigere enn vanlig. Det blir tatt godt imot av forbrukerne. For det første så er det jo akkurat samme smak. Og for det andre så minner det jo om egentlig sånn som tomatene så ut før, da jeg var barn. Og barna mine synes det er kjempefine. Morsomme og litt rare sanger.